Ja, jeg prøver begge veier. Jeg får et bra bilde av broen I alle fall. Den har da eventuelt slipper vekk litt. Jeg håper at det gjelder å treffe det før den kommer til bakken, hvis den styrer I bakken. Nå står han selvfølgelig veldig tungt I dette turen her I går kveld. Thank you.
Det er jo sindssykt bratt, altså, man må jo. Ja. Ja. Mye tid tar vi på oss. Det er gamle heller, en av de gamle forbrytelsen var mye til landrettsreisene. Ja. Ligger ful og rett på de drepte ut av sin minutt. Så han blir straffet den der, så måtte skulle en stein opp i bakke, eller hva? På veien kommer på toppen, nesten i toppen, så ble stein ned igjen. Jeg fikk ikke hørt de brukte det før, men evig værende meningsløst arbeid. Det er ikke noe fysisk ut, det er fysisk. Det ser ikke samtidig ikke fysisk litt. Det tror jeg litt på feil ord, jeg må sjekke hva det navnet er. Det kan være fysisk. Skal vi prøve et par svinger til det? Ja. Det er viktig at vi ikke blir sånn til å begynne å renne oss, så jeg kjenner at det kan bli godt i fannet med. Åh, nei. Something just had the shed over there. Men det ser ikke sånn ut. Jeg ser på når vi triller nå, så. Det var et bra bilde. Ja, det var flott det der. Hadde du satt et sett undrende mot deg for døsten, så hadde det vært fint, det tok jeg til. Ja, vel. Men det er med fotoppgass, det er som likte veldig bra. Det vet jeg at du går ikke forbi. Jeg er bare stolt av det, det er noe som er. Det er meg. Thank you.
det litt, litt før skulle vært et fint bilde av det sånn. Ja. Men jeg var litt forkjølet nede i Merbe første gangen, eller? Det kunne være rett i det badet, sånn at jeg.